midt på dagen. Ja, hjertelig, hjertelig velkommen. Det var like før jeg begynte å synge her, merket jeg. Men altså, dere som hjemme, eller på hytta, eller i bilen, eller på hotellrommet, eller hvor dere enn på kafé, eller ute blant folk og fe, hjertelig, hjertelig velkommen til nok en sending her fra Mjøndalen. Midt på dagen det nå. Klokka har blitt 12, og her skal jeg lede dere i en veldig hyggelig og spennende sending de neste to timene. Jeg håper du har fått deg en god frokost, eller så kan du jo ta det mens vi ses. Eller om du har lyst til å spise lunsj eller gjøre litt husarbeid mens det lovsanger. Fordi i denne sendingen kommer det også til å være veldig mye bra musikk, både norsk og engelsk. Jeg heter Liv Søvde Kallevig, og dette min første sending for året. Det et nytt år. Nye gleder, nye erfaringer med Jesus, nye erfaringer med mennesker. Og Jan Hanvold, Jan Kåre Hanvold som han heter, så kjent, han har jo kaller jo dette året for forventningens år. Så jeg håper du, like mye som meg, har forventning til hva Herren skal gjøre i ditt liv, og at du også skal få dine bønneemner oppfylt, og at han også, Herren altså, vil oppfylle bønneemner for de du glad i. Så det jo selvfølgelig mange av dere som ber for folk og lengter etter bønnesvar, og noen ganger så må man gå noen runder og vente. Og samtidig så har man muligheten til å begynne å bryte. Så jeg bare ønsker deg et hjertelig godt nytt år. Ta deg noe varmt å drikke, len deg godt tilbake, og ja, la rockefoten, runge etter hvert. Jeg har tenkt å spille en sang. Men før denne sangen så skal jeg lese et bibelvers om Guds trofasthet. For ja, vi går inn i et nytt år, og vi har mange gode erfaringer med oss, men selvfølgelig, det jo også noen dårlige. Men Gud, han trofast, og Gud bare god. Så da har jeg mobilen min da, denne gangen, som jeg tenkte jeg skulle gå inn på. Jeg har en sånn Bible-app. Hallo, den vil ikke der, ja, skal vi se. Og da har jeg tenkt å lese fra Jesaja 25:1. Og her står det: Herre, du min Gud. Jeg vil opphøye deg. Jeg vil prise ditt navn, for du har gjort underverk. Dine råd fra gammel tid sannhet og trofasthet. Så dere, Gud trofast. Vi går inn i et nytt år sammen med Herren. Ikke undervurder hans kraft. Jeg lurer på om vi bare slenger oss ut i lovsangsdansen med nigerianske Moses Bliss, som synger en sang som heter Too Faithful. Og det betyr at Gud, du og han synger om dette også, at Gud, du for trofast til å forlate meg. Så med det så ønsker jeg hjertelig velsignet fredag. Kos deg masse sammen med meg her i studio. Og hør på denne sangen og bare bli inspirert til nok et år og til å igjen sette din lit til Herren. Vær så god, Moses Bliss. Ja, amen dere. Gud, du alt for trofast til å feile deg. Gud kommer ikke til å feile deg. Han kommer ikke til å slippe deg. Han kommer ikke til å forlate deg. Han går foran deg og ved din side. Han din kjepp og som jager bort dine fiender. Og han din stav som går ved siden av deg og trøster deg. Halleluja til det. Dere, jeg sa at jeg har planlagt en sterk og spennende sending for dere. Jeg har fått med meg noen gjester som både sterke og spennende. Aller først ut så det Ann-Kristin Medalen. Det kanskje mange av dere som kjenner henne fra før. Og hun har skrevet eller laget og illustrert, tegnet den boka som vi gir ut i premie i dag til dere som vinner quizzen. Så quizzen
kommer veldig snart. Så vi skal om litt så skal vi snakke med Ann-Kristin Medalen, som har laget denne boka her altså. I tillegg så skal vi snakke med Rita Helen Simonsen. Det en kvinne som nokså sterk. Hun har EM-gull i fitness og i markløft. Og hun har også Norges rekord i sin klasse i knebøy, benkpress og markløft. Så dere, det et nytt år, og det et nytt år til ånd, kropp og sjel. Så vi skal bli litt kjent med Rita Helen Simonsen. Hun personlig trener, og hun skal veilede oss litt i hvordan vi kan begynne det nye året på en sunn måte. I tillegg så har jeg med meg Solfrid Bjerke Jepsen, en kjent og kjær kvinne for mange også kanskje. Hun sender direkte på YouTube og forkynner hjemmefra hver onsdag. I tillegg så ble hun i fjor utnevnt som leder i menigheten Saron Pinsemenighet i Hokksund. Hun med oss fra lederkonferansen for pinsemenighetene, altså, som går av stablen nå denne helgen i Lillestrøm på den store arenan der. I tillegg så skal jeg ha med et ord for dagen, eller et ord for året kanskje, av Birger Vrolsen. Han jo også sykepleier og har etterutdanning i psykiatri og rus. Han har vært på nattevakt, men allikevel så tar han seg tid til oss og skal både snakke om hvordan det gikk på bønnekonferansen i Haugesund, men også snakke litt om året som ligger foran oss. Så dere, vi har en fin og spennende dag i vente, og jeg har plukket ut et quizspørsmål også i forhold til litt slekt og slektersgang, så lyder spørsmålet denne gangen. Hva het oldemora til kong David? Altså, hva het oldemor til kong David? Og vet du svaret på det, så kan du være med i trekningen av denne herlige boka. Verdifull 2024. Dette en bok som Ann-Kristin Medalen skal fortelle mer om. Det en bok der hvor den fullspekket av inspirerende og oppløftende bibelvers. Og i tillegg så har den personlige tekster til oss. Og så det også livets karusell. Og så det også noe som kan fungere som en dagbok og kalender. Så dette her en nydelig bok for å starte året med, skrivende opplevelser man har med Gud og andre, og ja, ta deg tid til ettertanke. Så jeg gleder meg til å snakke med Ann-Kristin, men aller først så skal vi ha, ja, og uansett, vet du svaret på det, så sender du til 2210 med kodord MPD. Og svaret da, hva het oldemor til kong David? Og så du med i trekningen av denne boken, 2210, altså MPD, svaret, og ditt navn og din adresse, sånn at vi får sendt boka. Da skal vi få høre Be Alright, en herlig sang av Evan Craft, Redeemy og Danny Gokey. Så kos deg masse med denne, og så vi tilbake med dagens første gjest, Ann-Kristin Medalen altså. Ja, he's got the whole world in his hands, sang de der. Han har den hele vide verden i sin hånd, sang vi når vi var barn på søndagsskolen. Og denne flotte boka illustrerer jo noe av det samme. Hjertelig, hjertelig velkommen til deg, Ann-Kristin Medalen. Takk. Du, fantastisk illustrasjon her på forsiden av årets nye bok, Verdifull 2024. Her står det en vakker kvinne som også holder verden i hånda. Aller først, hvem Ann-Kristin Medalen? Fortell. Du, en Porsgrunnsjente som har forvillet meg ned til Sørlandet. Og her bor jeg sammen med fire ganske store barn som på vei ut. Med dem i Philadelphia, trives med det. Det egentlig spesielt å være god av yrken, men skrive bøker, male bilder og like meg i den kreative verden som kunstner. Og så jeg jo veldig glad i Jesus. Amen til det. Så flott. Du, fantastisk at du med oss. Vi jo så heldige i dag og denne uken at vi fra
onsdag, torsdag og fredag får lov til å gi ut denne boka altså, til de som svarer rett på quizspørsmålet vårt. Og jeg har selv ikke eid den boka, men jeg fikk veldig lyst på den, fordi her var det bare masse oppløftende gudsord og så nydelige illustrasjoner laget av deg, Ann-Kristin. Og i tillegg så kan man skrive ned alt hva man gjør og erfaringer man har. Men du, dette ikke første gang du har laget slike bøker. Fortell om opptakten til dette. Ja, det har begynt for ganske mange år siden, så det vel bok nummer 13 nå, tenker jeg. Det begynte egentlig med at jeg plutselig hadde lyst til å gå på bibelskolen i Philadelphia. Eller den sommeren så hadde jeg hørt at Gud bare sa at nå kan du begynne å... Og jeg hadde lyst til å begynne å skrive ned opplevelsene mine, rydde litt i hodet mitt, ta vare på gode opplevelser og huske dem. Og så begynte jeg på Philadelphia sin bibelskole, og vi var i Latvia. Og jeg hadde jo tenkt at den tanken måtte bare ligge. Rett og slett. Men så fikk jeg besøke et trykkeri, for tolken var ansatt på et trykkeri. Og da kjente jeg bare, ikke tilfeldig, men gudfeldig, som jeg liker å si. Og da var det veldig kort når jeg kom hjem, da så ga jeg ut den første boka som var superenkel, men så har det blitt en del etterpå. Meningen med boka er jo det å ta vare på både bønnene våre, det vi sliter med, det vi har lyst til å sette en liksom ekstra trykk inn på og be for, men også ta vare på de gode tingene vi faktisk får bønnesvar. Og den boka her er alltid sammen med Bibelen, med meg på møtene. Så når jeg skriver et eller annet fra møtet, så husker jeg det mye bedre. Og jeg har gjort det til en vane hver kveld å ta en oppsummering på hva dagen har inneholdt. Og det er så mye lettere for meg når jeg har sånne stikkord, og så se tilbake. Og så husker jeg litt mer om dagen. Og det største av alt, det er jo det at Gud har kalt meg til å være en disippel med å fortelle om hans store kjærlighet til hver og enkelt. At jeg elsker så høyt til han, og det håper jeg denne boka her gjennomsyrer. At de som åpner boka for en følelse at de er verdifulle, for det er de virkelig. Utrolig herlig, Ann-Kristin. Det er nesten så jeg kan kjenne ditt hjerte gjennom TV-ruta her. Og i hvert fall i den boka så får du virkelig formidlet Guds kjærlighet til enkeltmennesker. Og jeg må jo si at jeg sitter selv igjen med den følelsen av at wow, dette er liksom en bok, en personlig bok til meg, sammen med Jesus, sammen med de jeg er glad i, som du sier også, med bønneemnene, ikke sant? At man, også at man kan holde styr på ting siden det er kalender over alle dagene i året. Jeg er sikker på at det er veldig mange som har hatt glede av disse bøkene opp gjennom årenes løp. Har du fått noen spesifikke tilbakemeldinger, Ann-Kristin? Ja, det er stadig noen som plutselig så kommer og så med en henvendelse om at den har betydd mye for dem. Og det er kjempefint for meg å høre at den gjør mye for hver enkelt. Da. Det med å bringe mennesker nærmere Jesus, det er jo det beste vi gjør. Så da blir jeg jo lykkelig. Det er en stor besignelse å kunne få lov å vise hvem Jesus er. Hvis dere har tid, så tenkte jeg at jeg kunne lese en sånn liten andakt fra boka som er cirka ett minutt. Kjør på. Ja. Den heter Takknemlig, og jeg vil si den ene av disse bildene mine. Det er så lett å glemme. Det er så lett at jeg glemmer å være takknemlig for alt jeg har. Livet kan være utfordrende på mange måter, men midt i dette kan jeg stoppe og begynne å takke. Jeg prøver stadig å minne meg selv på takkens endringer i meg, for når jeg begynner å takke midt i det daglige livet mitt, så endrer jeg holdning. En av mine gode venninner opplevde den store sorgen i sitt liv. Mannen hennes ble alvorlig syk, og midt i dette så opplever hun at Gud sier, «Du skal takke meg under alle omstendigheter». Fortvilelsen og sorgen som malte i henne hadde satt dype røtter. Hun begynte å bli bitter, og Gud så det. Og ville hjelpe henne ut av bitterheten. Hun var rasende på Gud og spottet ham. For hvorfor skulle hun takke midt i alt dette vonde? Så, etter en god stund, så forstod hun. Hun begynte å takke
for de små tingene som skjedde. At det kom en middag på døra, at det var noen som ringte, stearinlys som brant så fin. I denne takken så ble hun forløst, og hun kunne kjenne glede midt i sorgen. Sorgen forsvant ikke, men hun kunne i tillegg få kjenne gleden. Hennes gudsreaksjon ble sterk. Hennes ektemann reiste før henne til himmelen, men hun kunne leve videre. I vissheten om at Gud går med midt i smerten, og at hun kunne kjenne glede gjennom takken der akkurat hun var. Wow. Ja, vi har utrolig mye å være takknemlige for. Selv om ikke det er alt vi forstår, det må vi jo slå fast. Det er veldig mye vi ikke forstår. Det er det. Ann-Kristin Medalen, du er en fantastisk kvinne og en inspirator. Og jeg må jo bare si, dette du leste er jo selvfølgelig til alle. Men sånn i bunn og grunn, er dette spesielt jenter og kvinner i alle aldre som Gud har lagt på ditt hjerte? Eller hvordan opplever du Kalle med disse bøkene og de vakre illustrasjonene? Det er menn som har kjøpt disse bøkene også, men ut fra sånn som de ser ut, så kan du appellere til kvinner. Men det er jo både ordtak hver uke den gangen her, og det er et bibelord som det er lurt å prøve å huske. Og ellers så har jeg jo laget en andaktsbok tidligere som bare var andakter, og den kjøpte jo både kvinner og menn. Så, men først og fremst så er jo de her krysseturene mine og sånt noe som kanskje ikke passer for alle da. Men hovedsaken min er det å gjøre det her til noe som er gledesfylt og fargerikt. Og at ikke vi trenger å tenke at det å være kristen, det er kjedelig. Fordi at det er veldig spennende når vi lar Gud bruke oss, og at vi kan ha en nær relasjon. Så han faktisk kan snakke inn i vårt liv, så vi kan bli brukt til å hjelpe andre. Og når jeg sier snakke inn i vårt liv, så er det jo ikke sånn at jeg mener at han snakker kanskje med en hørbar stemme. Men han kan gi meg en tanke om hva jeg kan gjøre for noen. Kanskje jeg kan gå på døra med en blomst, eller kanskje jeg kan ta en telefon, eller kanskje jeg kan be ekstra for noen, eller sende et ord til noen. Og det som er så gøy da, det er at de kan kjenne at det er akkurat som de blir møtt av Gud. For noen ganger kan mennesker stå i kriser, eller de kan stå og ha en tung dag. Og hvis de da kjenner at de får en sånn ekstra håndlanger inn i hverdagen, så er det akkurat som de får en sånn ekstra fifte å gå videre. Så sånn bruker Gud oss hver eneste dag, og det er jo superfint. Fantastisk. Sånn helt på tampen, den personen som vinner quizen vår i dag, Ann-Kristin, har du noen avsluttende ord fra ditt hjerte som er rett til den som er dagens vinner? Mm. Og vet du hva? Jeg tror at det viktigste som jeg har å si til deg er at du er så uendelig verdifull. At du må huske på hvem du er, og at du faktisk har fått Jesus identitet i deg. Og det er ikke så lett for oss å ta inn det, at vi har hans identitet. Men når Jesus døde på korset, så var han villig til å legge ned alle våre synd. Og når vi kommer med et ydmykt hjerte framfor ham og ber om tilgivelse, så er alt det som vi har gjort, det er faktisk glemt fra hans side. Vi trenger ikke å repetere det eller ta det frem for å få dårlig samvittighet eller tenke at vi er noen dårlige folk som har gjort det eller det. Vet du hva? Hver gang vi kommer til Jesus og ber om tilgivelse, så tar han vår synd. Og han har tatt din synd, og han vil gi deg et liv som er håp og glede. For han har ufattelig glad i deg. Han elsker meg kjærlighet som ingen andre har. Og han har håp for ditt liv. Han har tanker. Gode tanker for deg, han har fredstanker, han har ikke ulykkesanker, for han vil gi deg fremtid og håp. Og med disse nydelige, herlige, hva skal jeg si, balsamerende orda for vår kropp og sjel og ånd, vil jeg si, så vil jeg bare takke hjerteligst Ann-Kristin Medalen for at du
står i tjeneste for Herren aller først, og for at du gleder oss og oppmuntrer oss, og for at du har vært en inspirasjon på denne sendingen også. Tusen hjertelig takk for at du ble med oss her i Midt på dagen. Veldig hyggelig. Ha en god dag. Tusen hjertelig takk, det samme. Ja, dere, da vet dere hva dere har å gjøre. Da må dere svare på quizzen, altså hva het oldemor til kong David. Da er dere den heldige vinner, kan være, av denne nydelige boken, skrevet og illustrert av Ann-Kristin Medalen. Og hvis dere ikke vinner, så må dere kjøpe den i webshoppen. Lurer på hva den koster der, ja. Det kan jeg sjekke i løpet av neste sang. Da går vi til en ung herremann fra Nordstrand som har lyst til å gjøre, faktisk synger om nådebriller. Dette er et opptak fra Oslo Live, og hvis det mange av dere som lurer på når vi starter opp med det igjen, så er det 14 dager til cirka, den 27. januar altså. Men her så hører vi DJ Hermy med nådebriller. Vær så god. Herlig. DJ Hermy der, en ung mann som også har et yrke i omsorgssektoren. Han er vernepleier. Og han har laget en del sanger, og han er DJ, og dette er en flott hobby. Tenk dere at Gud ser på oss gjennom nådens øyne. Han har på seg nådebriller, og det er helt nydelig. Det må vi la synke inn litt. Altså, jeg lovte dere at jeg skulle finne ut hva boka til Ann-Kristin koster på nett, og denne herlige boka, mest for kvinner altså da, Verdifull 2024, ligger på 199 kroner i webshoppen vår, og det er en redusert pris på 80 kroner, for vanligvis så koster den 279. Så vær velsignet, og ja, kjøp boka hvis ikke du vinner i dag, men det får du jo se da. Vi skal se på naturfilosofen vår, hva han har fore på vinterstiden. Vær så god, naturfilosofen. Naturfilosofen. Ja, nå er det rene sommeren blitt her i Norge. Her i Modum er det bare en 12-13 kuldegrader i dag, og ja, det er fortsatt godt å kunne varme seg på en kopp te. Men det har jo vært kaldere, det vet vi, og Norge, det er jo en vinteridrettsnasjon fremfor noen, altså. På tross av ganske lavt innbyggertall, en 4-5 millioner mennesker, så er vi helt i verdenstoppen, ikke bare prosentvis i forhold til folketallet, men også i antall gullmedalje, så utklasser Norge fullstendig store andre nasjoner, enten det er OL eller VM i langrenn, og for så vidt alpin og mange andre idrettsgrener også. Så kan man da lure på, hva er det som gir denne idrettsgleden, for å si det sånn? Og et lite svar kanskje, jeg gikk i lysløypa nå for å bare kjenne litt på formen, og på en måte, ja, det er rart med det, altså hvis du vil dra på en langtur, så må du liksom på en måte kartlegge formen litt og se hvordan det står til med kroppen. For jeg driver ikke og trener noe fast på noen som helst måte ellers. Så da så jeg og la merke til det i lysløypa i Vikersund, så var det 40-50 personer, og da var det 15 kuldegrader på kvelden. Så det var ikke noe sånn hyggetemperatur akkurat, men der var det barn og unge som hadde polstret seg med skjerf og luer og votter, og de yngste måtte bæres rundt hele løypa på en drøy kilometer. Men det var et arrangement da, en sånn skikarusell da. Men det sier litt om grunnlaget, kan du si, og litt av den arven som vi bærer på. Ja, og uten å spenne meg for langt, så kan vi gå tilbake til 1814, da fikk vi vår egen grunnlov. Og da begynte på en måte Norge å ta form, den nasjonale identiteten da. Og dette var veldig mye knyttet imot natur og friluftsliv og menneskenes plass i naturen. Det var liksom Norge.
Og dette ga også kunstnerne uttrykk for da, på slutten av 1800-tallet. Christian Skredsvik, han bodde rett bort i gata her i ungdomstiden. Han ble en anerkjent naturmaler, og så hadde du Hans Gude, som var den store naturmaleren da, med brudeferden i Hardanger og så videre, som han malte sammen med Theodor Kittelsen, var det vel, eller var det Skredsvik, som hadde dette kjente maleriet da. Og dette har vært med på å forme på en måte den nasjonale identiteten, og så kom jo da 1905 med unionsoppløsningen, og så dukket det opp navn som Amundsen og Nansen, da, som virkelig satt en Norge på kartet når det gjaldt dette med vintersport, og ikke minst det å oppdage nye områder. Så dette her, det er nedlagt i den norske folkesjela, en lystbetont idrett som ikke bare har med prestasjoner å gjøre, men en naturlig del av folket. Og i den rammen så er det mange av oss gjerne har vokst opp og får det privilegium å leve i. Og så får vi bare se til at vi alle bærer den arven videre som er så positivt. Nettopp det å glede seg over natur og friluftsliv. Ja, det var Hans Jakob Bekken der, vår egen naturfilosof, som snakker om å glede seg over trim og utelivet og natur og friluftsliv, altså. Og han selv er jo en ihugga friluftsmann, det vet vi jo, dere som følger oss, kjære seere. Og hva kan vel passe bedre da enn å få snakke med en ei anna kvinne som også elsker å bruke kroppen. Og før jeg introduserer henne, så må jeg jo bare stolt si at hun har et EM-gull i Fitness 5. Det skal vi sikkert høre mer om hva Fitness 5 er. Og markløft. Og hun har Norges rekord i knebøy, benkpress og markløft i sin klasse. Så da ønsker jeg stolt hjertelig, hjertelig velkommen til deg, Rita Helen Simonsen. Hei! Så hyggelig! Dette er storfint besøk her inn til oss, og Rita Helen, du er personlig trener, og du har vært det siden, var det 1995? Nei, jeg begynte som personlig trener i 2005, ja. Men jeg begynte som instruktør da for, i 93. Mm. Og da, når jeg bare tenker såpass langt tilbake, så tenker jeg at trening, det må ha vært en stor del av ditt liv, eller hva? Ja, jeg kan jo si det sånn at jeg har nok alltid vært en aktiv person. Jeg, nok, ja, jeg passer nok bedre til å bevege meg enn å sitte for mye stille, for å si det sånn. Og så når jeg var yngre, så drev jeg med turn, testet ut litt friidrett, litt håndball, forskjellige ting. Men så når jeg da endelig kunne faktisk jobbe med lidenskapen min, så var det stor lykke, kan du vite. Ja, klart det. Og lidenskap, er det sånn at trening er din lidenskap? Fortell. Ja, det har vel, nå er det jo også en jobb, men og jeg skjønner at det høres kanskje liksom rart ut å si at man gleder seg til hver dag, men ja, jeg vet at jeg er veldig heldig. Jeg synes det å faktisk trene styrke, det å svette og det å kjenne at jeg liksom svir litt i lårene, jeg synes det er veldig skjønt. Jeg synes det er veldig gøy og veldig godt. Og til å liksom, og kanskje helst følelsen etterpå, men jeg liker faktisk den prosessen å kjenne hva kroppen min kan få til. Jeg synes det er veldig gøy, og jeg må bare lese litt også bak på den boka, fordi det som er, du har jo gitt ut en hverdagstrenings, holdt jeg på å si bibel, ja, hverdagstrening med PT Rita, og her bakpå her så
Skal vi se, så står det at det noen som kaller deg for engelen fra Sørlandet, fordi at du hjelper folk å komme i god form, og det synes jeg fantastisk. Sånn som når vi snakket før sendingen her, Rita, så nevnte jeg jo at vi jo ånd, kropp og sjel. Og det at du hjelper folk å få orden på kroppen sin, sånn at den kan fungere bedre, det jo win-win. Jeg synes du en fantastisk dame, og så må jeg bare aller først, så må jeg høre. Hvordan klarte du EM-gull i Fitness 5, og hva Fitness 5? Ja, jeg kan jo først begynne med hva Fitness 5 er. Det er opprinnelig en svensk sport. Det er da 5 øvelser, som består i da knebøy, benkpress, markløft, og så noe som heter pull-ups eller hang-ups, og dips. Og den konkurransen er summen av alle de øvelsene, og så har du noe å si, det går jo til en viss størrelse på kroppen, så det flere vektklasser kan du si da, i høyde vektklasser, og så så gjør du så mange repetisjoner du klarer på 100 sekunder, ut ifra din egen kroppsvekt. Så jeg jo ikke så høy, kan man jo pent si. Og da har jo jeg fordeler på grunn av det, og så det jo andre øvelser som markløft og benkpress, så det jo en fordel å kanskje være større og sterkere, for å si det sånn. Ja. Wow, og denne EM-konkurransen, hvor gikk den av stablen? Det var da på fitnessfestivalen i Stockholm. Wow. Ja. Ja. De snakker om et sånt rush av adrenalin etter man har gjort en enorm prestasjon. Hvordan kjente du på det da? Ja, det jo nesten sånn at når vi snakker om det, så det nesten sånn at jeg føler det litt i brystet med en gang. Det egentlig bare, jeg kan jo bare forklare hvordan jeg selv har det, men det er rett og slett at blodet bruser. Jeg kjenner nesten at blodet bruser i årene. Så hvis du tenker at man har jo gjerne temperament, forskjellige lag på personligheten, skal jeg si, og når man glad, og når man kanskje litt hissig. Og du kan nesten tenke deg sånn at det liksom en rush når du kjenner at du blir bare fyrt inn i kroppen din. Og det da litt den samme, bare positivt. Så utrolig kult. Og adrenalin, det er jo noe vi trenger av og til, det? Ja, det er det. Ja, det er nettopp det, fordi hvis man skal snakke om fordeler, det høres kanskje litt veldig teoretisk ut, men hva det som skjer i kroppen når man trener, PT Rita Helen? Ja, nå tenker jeg på endorfiner, Ja, nei, mer litt sånn at du kjenner at temperaturen i kroppen din øker, du blir varm, blodet strømmer raskere, mer. Når du gjør en push-up, for eksempel, ikke sant? Da jobber kroppen, og det strømmer rundt i kroppen. Jeg kjente at dette ble veldig dårlig forklart. Neida, men vi vet jo at du vet hva du snakker om, det vet vi. Og for eksempel det med endorfiner, såkalte lykkehormoner, det jo nesten undervurdert, fordi hvis man skal tenke hva det som gjør et menneske, som at man kan kjenne en fornemmelse av lykke, så det jo forsket på det, både endorfiner og adrenalin, som gjør at man får et ekstra kick, og det jo helsefremmende, som gjør at man blir glad, man kanskje har lettere for å smile, selv om det gjør vondt. Men hvis det sitter noen der hjemme nå, som som meg da kanskje midt i livet, og ikke har trent på noen år, og tenker, å, nytt år. Kanskje tenker nyttårsforsetter, ja, jeg vil prøve noe som kan være varig denne gangen. Man har kanskje begynt å kjenne på litt vondter, at kroppen begynner å skrante litt, og tenker at det på grunn av musklene faktisk skriker etter trening, har jeg hørt. Kan du ikke gi oss noen gode tips på hvordan komme i gang en litt middelaldrende kvinne- eller mannekropp?
Jeg vil jo si en middelaldrende kvinne er jo i sin beste alder. Det er jo, sånn er det jo bare. Og prøve å kanskje finne fram gleden med det å kjenne erfaringer fra livet. Ikke sant? Du vil kanskje ikke bare finne deg i tull og tøys. Du vet hva du vil. Det er kanskje det første. Og så er det litt det der med å tenke å begynne rolig. Noen ganger så kan det kanskje være å gå en liten tur, gjøre en avtale, kanskje med en venninne, om du har en hund. Så kanskje i begynnelsen kan faktisk det å bare rett og slett komme seg ut. Kjenne at du kroppen fungerer. At du liksom kjenner at du blir sånn, kanskje litt varm på ryggen. Gjør de tingene der, og så finne noe som du liker. Nå er det jo veldig mye snø rundt omkring. Det å måke snø, det er også en aktivitet som gir god helsegevinst. Mm. Det kan være å kanskje leke i snøen. Har du små barn, lag snøhytte. Ha snøballkrig, hvis det er lov å si. Mm. Så det er litt sånn, og jeg tenker kanskje det også å finne ut hva som gjerne motiverer deg. For er du et konkurransemenneske, så er det jo kanskje det å enten finne, det trenger ikke å være en konkurranse, det kan være, jeg har flere av mine kunder, og hun ene, hun skal på en jentetur da, til Syden i sommer, og hun sa det at denne turen har jeg lyst å føle meg vel i min egen kropp. Mm. Det er jo, og det handler ikke om hvordan man ser ut. Heldigvis så er vi forskjellige, og vi har forskjellige, om det er genetikk eller preferanser eller ønsker, ikke sant? Vi er forskjellige, og vi har forskjellige ønsker. Så det å kjenne at det er du, ja, hvordan er det du vil ha det? Hvordan er det du vil føle det? Det er jo egentlig det handler om, og har du lyst til å spille golf? Det finnes jo til og med innendørs golfsimulatorer. Liker du å rydde hus og sjau og bære, så er det også, det teller også som en aktivitet. Så det er å kanskje prøve å finne hva motiverer deg til å bevege deg. Flott, fordi det er jo ikke noe tvil om at det å kjenne at kroppen fungerer, det er velvære i seg selv. Jeg tenkte vi skulle snakke litt om den boka. Vi har jo bildet av den boka her, Nick, hvis vi får opp det. Se der ja, 365 dagers treningskalender, hverdagstrening med Peter Rita. Fortell om den boka. Ja, så hovedsaken er jo da at jeg jobber da på et treningssenter. Føler meg heldig for det. Og da har jeg også gruppetimer. Og da, på mine timer da, så var det tilfeldigvis en som har et bokforlag. Og så spurte han om vi skulle gjøre et samarbeid med å da lage en hverdagstreningskalender. Og jeg synes jo umiddelbart at det var jo en helt fantastisk idé. For det er jo en liten prosent faktisk som går på treningssenter. De fleste der hjemme har andre måter å trene på, eller bevege seg på. Så det å kunne gjøre noe, kanskje 2 minutter, 5 minutter hver dag, summen av det, 365 dager i året, det blir bra aktivitet det, altså. Ja, og jeg er jo så heldig å eie denne treningsboka. Jeg fikk den for ikke så lenge siden. Og den første dagen jeg slo opp på, der sto det «Begynn å rulle med skuldrene», og da var jeg sammen, nå er jeg blitt 47, og da var jeg sammen med en ung jente på 22 som sa «Ja, det her er jo ikke trening, dette er jo trim!» Fordi hun løfte jo vekter selv, ikke sant? Men jeg har jo kommet i den alderen at jeg kjenner på litt sånn vondter og litt sånn, så jeg vet at det er muskler og sener og leddbånd som trenger å bygge struktur, og da tenkte jeg dette er ypperlig, fordi det begynner i det små, og så bygger det på med mer øvelser. Så jeg synes det var helt fantastisk, selv om hun synes det var trim for eldre, liksom. Men altså, man må jo begynne i det små når man er helt nybegynner, må man ikke det, Rita?
Jo, det handler om å lytte til kroppen sin, og starte der man er, og noen ganger også faktisk godta at det der alderen på den, eller alderen vår, den går høyere og høyere og høyere, og kanskje man ikke har trent på 20 år da. Kanskje man var spilte håndball på toppnivå når man var 20, og så har man bikka 40-50, og det har gått noen år. Og da er det jo viktig å bare minne kroppen på hva han kan gjøre. Og jeg tenker at skal man begynne der man slapp, det er det jo ingen som klarer. Da vil man jo, ja, jeg skal ikke påstå at alle gjør det, men det er faren for at man får belastningsskader relativt stor. Mm. Så det å starte små, kanskje 2 ganger i uka, kanskje det er nok, i en oppstart, så slipper du da gjerne å bruke opp alt kruttet ditt i januar. Ja, flott. Veldig godt råd der. Og man vil jo gjerne at det skal bli varig, dette her. En varig livsstilsendring. Og det er jo forskning som viser at det, for å få ting til å, for å bli en stayer da, for å være, ha en vane som blir til en vane, en aktivitet som blir til en vane, så er det jo noen som sier at da må du ha gjort noe daglig i 60 dager, eller i 3 måneder, noen sier til og med et halvt år. Altså for å få til en varig livsstilsendring, så må man gjøre dette ofte, og sånn at det blir en rutine, og at man får det inn under huden som en vane. Hva sier du om det? Jo, selvfølgelig. Men jeg har også hørt at gjør du noe 13 ganger, så kan det bli en vane. Oi, det var, det var veldig oppløftende. Så jeg tenker altså, hvis vi begynner der, så er det, så er det liksom ikke det. Så hvis du hører oss et halvt år, oi, ja. Det tar, ja. Men jeg tror det handler om rett og slett å kanskje være litt ærlig med seg selv, og kanskje bare sette seg ned og tenke hva er det egentlig du ønsker. Jeg må jo si at å vaske huset, synes ikke jeg er ikke motivert til det. Egentlig aldri. Men jeg gjør det jo, for jeg vet den følelsen som skjer etterpå. Så kanskje de tingene der, legger de inn i kalenderen som alt mulig annet. Det er jo, vi puster jo tennene hver kveld. Når vi var små, så måtte vi få beskjed om det, sant? Så det er litt sånn, legg det inn, gjør det. Gjør jobben. Flott, amen til det. Du, en siste liten sånn morsomhet som har frekventert på internett de siste årene, har i hvert fall jeg blitt oppmerksom på det, så er det små reels, som det heter, eller videosnutter av eldre kvinner og menn, spesielt kvinner som jeg har vært fokusert på da, siden jeg er kvinne selv, men som viser at godt voksne og eldre kvinner som har begynt å løfte vekter, rett og slett gå på treningssenter og bedrive styrketrening, og etter hvert tung styrketrening, har fått skikkelig bra resultater av det, og har fått en mye mer tonende, altså en flott byggerkropp, rett og slett, i en alder av 65 år, der hvor de begynner som 65-åringer. Du, fortell litt om det, Rita. Greia er vel at det er aldri for sent å starte. Nå sier jeg ikke at vi alle skal bli bodybuildere, for det er ikke nødvendigvis et mål for alle heller. Men det handler faktisk om at hvis det er noe du ønsker, hvis det er noe du vil, selvfølgelig til en viss grad, men når det gjelder kroppen din, så kan du få det til. Skulle det være at man skal starte med et tung styrketrening, da vil jeg nok anbefale å snakke med en trener av en eller annen slag. Men det finnes jo også styrkeløftklubber. For når man tenker at det er jo mange som kanskje mener at det å ha en personlig trener, det er kostbart, og det har vi full forståelse for. Men når det gjelder tung styrketrening, da vil jeg ha fokusert på teknikken først og fremst, før man laster på for tunge vekter. Og starte der som man gjør med alt mulig annet, starte rolig og øke etter hvert. Og så er det jo da selvfølgelig også kostholdet som er viktig. Bra.
Du, engelen fra Sørlandet, jeg tenker at vi har fått veldig mange gode treningsråd. Starte I det små, kjenne etter. Ikke alle skal bli bodybuildere, men begynn med en tur for eksempel, måk litt snø. Dette har vært et utrolig konstruktivt intervju eller samtale, og jeg kjenner meg inspirert allerede til å ta fatt på litt kettlebells og håndvekter som jeg har hjemme, og det håper jeg du der hjemme også gjør. Noen avsluttende ord fra deg, Rita Helene Simonsen, til inspirasjon til de som har lyst til å begynne å trene? Jeg vil vel egentlig si, som jeg sier på trening, at den treningsøkta du gjør, husk at den skal motivere deg til å komme tilbake og trene. Så hvis du da begynner med bakkeintervall første dagen, for du har lest at det 4x4 det beste du kan gjøre, så vil jeg bare minne deg på at gjør noe som du har lyst å gjenta flere ganger. Flott. Tusen millioner hjertelig takk, og lykke til videre I jobben din som personlig trener til å inspirere andre og være den engelen som du skapt til å være. Rita Helene Simonsen, hjertelig takk for at du ble med oss I Midt på dagen I dag. Tusen takk for meg. Flott dere, vi ånd, sjel og kropp, og det mye vi kan si om det, blant annet at kroppen det et tempel, og aller mest så det et bønnens hus. Vi skal med hjertet, så skal vi be, og vi skal absolutt også ta vare på kroppen, for vi også kalt til å elske oss selv. Og det noe med den følelsen og den selvfølelsen at man trives I sitt eget skinn. Så jeg håper du ble motivert lite grann av Rita Helene Simonsen til å ta fatt på året med trim eller bevegelse eller trening og begynne der du ikke ta opp tråden fra 30 år siden der hvor du var en aktiv håndball- eller fotballspiller, men begynn der du begynn I det små og stå på og ikke gi deg og gjør noe som lystbetont, gjør noe som varig. Så tenker jeg at dette blir et mer aktivt år for deg enn noensinne. Og med det så går vi videre til en sang, og der kan du være med og bevege deg, og da skal vi høre Walking Free med Micah Tyler. Vær så god. Ja, det var Micah Tyler, eller Micah, ja, whatever. Det var I hvert fall en herlig sang om det å komme ut I frihet med Kristus. Og en annen kvinne som jeg kjenner som glad og fri, det Solfrid Bjerke Jepsen. Hjertelig velkommen til deg. Jeg må jo smile så fort du sier navnet mitt, vet du. Ja, vet du hva? Du, jeg så begeistret for deg, Solfrid. Du bærer navnet ditt med verdighet, det må jeg bare si, altså. Akkurat nå så befinner du deg på led på Pinsemenighetenes lederkonferanse I Lillestrøm, og jeg var så heldig å preie deg, fordi jeg tenkte det har skjedd veldig mye spennende med deg dette året. Du har jo blitt innsatt som leder I Saron Pinsemenighet I Hokksund, og I tillegg så har du tatt opp tråden og begynt å sende igjen på Facebook på onsdagene, og det jeg veldig glad for. Ikke bare det, men du veldig glad og fri og bli og omgjengelig og medmenneskelig, og du har alt det der på plass. Så jeg så takknemlig for deg, og jeg takknemlig for at du har blitt leder I en menighet, og hvem vet hvor den stafettpinnen vil bære, fordi det bare Gud som vet. Men Solfrid, altså. Jeg må, aller først så må jeg spørre deg. Hvorfor du så glad? Oi. Jeg har ikke alltid vært glad. Absolutt ikke. Det et før og etter. Og det tok litt tid etter at jeg ble jo glad-kristen når jeg endelig ble troende. Da. Og den der gleden I Herren min styrke har liksom vært en greie. Men jeg jo ikke alltid glad. Men jeg veldig glad I folk. Så fort jeg begynner å prate med folk, så stikker dette her fram. Smilet, det sitter løst, og jeg har mye humor I livet. Jeg ler mye av meg selv, ser mye som jeg tenker, og jeg leiter etter ting å bli glad av. Det nok som kan holde deg nede, da. Men det det ikke noe jeg prøver på, men det bare blir sånn. Så sammen med mennesker, jeg ler mye, jeg ler høyt. Jeg har ikke alltid ledd høyt heller. Jeg ble veldig mobba for latteren min av en eller annen grunn. Altså, de mobber jo for alt mulig rart når man barn som ikke stemmer, så jeg trodde at jeg ikke kunne le høyt. Og når jeg endelig fant ut at jeg kunne det, så ler jeg helt ifra tærne og opp så ofte jeg kan. Det en frihet I det, ja.
Så utrolig. Så du hører meg godt når jeg begynner å le skikkelig. Ja, veldig bra. Ja, fordi det med humor, jeg må bare si, det er jo en annen greie med deg. Fordi de som følger deg på Facebook vet jo at du legger ut veldig mye morsomme rariteter, morsomheter. Og det bare, det skaper noe når vi drar på smilebåndet og kjenner på en glede. Også av humoristiske ting som ikke nødvendigvis er gudsrelatert. Er det lov? Er det lov det? Jeg tror vi må jakte på sånne ting. Altså, jeg synes humor i det, ja, sånn, ellers den kan være litt sånn ufin, men denne her rene, fine humoren som du kjenner deg igjen i, som gjør at du trekker litt på smilebåndet, den er bare så sunn. Den som ikke henger ut mennesker, men som gjør at du, at noe skjer med munnviken. Og det er ikke det at jeg leiter etter det, eller det bare blir sånn. For jeg trenger antageligvis mest selv. Så det er sikkert litt sånn egoistisk at jeg leiter etter sånt og bruker det så mye som mulig. Da. Så bra, og da blir det også til inspirasjon for andre, og det synes jeg er utrolig morsomt. Så for dere der hjemme som ikke kjenner Solfrid Bjerke Jebsen, så må jeg bare gjenta det navnet, fordi at du er en inspirator og en humørspreder, og så er du liksom på en måte bare deg selv. Ja. Jeg pleier å si det, at, altså, jeg vet ikke hvor jeg har stjert det uttrykket, for jeg har sikkert stjert det. Men det som, du må være av deg selv, alle andre er opptatt. Og så er det å finne ut av hvem i all verdens land er jeg. Fordi at å gå i andres drakt og prøve å være, det blir fryktelig slitsomt. Og jeg har jo brukt mye tid på å sammenligne meg med andre, for jeg synes andre er så flinke på alt de gjør. Men så lander jeg jo da i den at jeg har ikke peiling på hva jeg driver med, men jeg tror på en Gud som hjelper meg. Og så blir veien litt til underveis. Og jeg kjenner liksom, ja, jeg er nødt til å være meg. Det er fryktelig slitsomt ellers. Jeg passer inn, og det gjør vi jo egentlig alle. Hvis vi bare finner ut hvem vi er, da trenger vi ikke å jage etter det. Men jeg detter i gropa innimellom, altså, at jeg begynner å liksom, ja, ikke helt sikker, men så kommer man liksom opp igjen da. Veldig bra, veldig bra. Kloke ord fra en klok kvinne der. Og jeg var jo litt sånn nysgjerrig, leder i Saron Pinsemenighet i Hokksund. Hvordan gikk det til? Oi, jeg er ikke sikker på om du vil ha den historien der live. Vi tar deler av den. Ja, altså, jeg har jo alltid vært i en eller annen form for ledelse av et eller annet slag. Altså, liksom, jeg har alltid vært sånn at jeg går denne veien, jeg har lyst til å bli med. Og hvis ikke noen har blitt med, så har jeg gått allikevel. Og jeg har jo gått lederskoler og diverse ting, det har jeg jo, men jeg har aldri sett for meg at jeg skulle stå som leder. Så jeg har jo liksom, og jeg kjenner jo mange pastorledere i det hele tatt. Så har du noe med det at når Gud bestemmer seg for noe, så har han tendens at han tar et lite sånn bakholdsangrepp på noen ganger, tror jeg, for jeg er kanskje litt treg i oppfattelsen. Men i hvert fall plutselig her i august, så fikk jeg spørsmålet, dumpende i fanget, at kunne du tenke deg å ta enda mer ansvar? Kunne du tenke deg å da gå inn og bli leder? Og det har ikke vært noe snakk om type pastor, for det har ikke vært pastor dette før. Men det var vel egentlig det også det var litt snakk om. Nå, og veien blir litt til som man er. Men jeg har alle pastorfunksjoner. Men det betyr alt ifra å flytte stoler, skru inn lyspærer, klemme på folk, og preke og alt det der, og veldig bratt læringskurve. Så jeg startet vel egentlig i august, og jeg vet fortsatt ikke hva jeg driver med, men det blir veldig bra. Det er mye folk, det kommer mye folk. Og det er helt utrolig hver gang, bare i all verden, fra en 4-5 stykker på møtene til liksom et snitt mellom 15 og 25. Vi har startet lørdagsbibelskole. Kjempebra. Vi bare gjør det, vi. Ja, ikke sant? Mm. Og det å preke og forkynne Guds ord, det er jo å snakke om hans herlighet og helbredende kraft. Mm. Det er jo noe du har gjort i en god del år, Solfrid. Ja, og jeg elsker å skryte han. Jeg elsker å skryte alt han gjør, og jeg elsker Guds ord. Da. Jeg elsker å grave og finne fram perler, og åpne skriftene, da, for at noen ganger så blir det så tungt. Og sånt, når du bare ser at ja, men det er jo det står, det er sånn det er. Da blir det en helt annen dimensjon. Og jeg elsker det der med å se at andre mennesker, altså det å utruste de hellige, da, og se at de får tak i det, og jeg får rapporter at nå har jeg begynt å lese Bibelen min. Nå skjønner jeg det. Og det er
Ja, jeg tenker ikke at jeg er noen predikant, men jeg prater jo fælt, da. Gud han sa, eller jeg sa til Gud at jeg kan jo ingenting. Jeg har jo ikke noe greie på dette her. Så sa han, jo da, du kan snakke, sa han. Og da bruker vi jo det. Prate, det kan jeg skryte av han, det er ikke vanskelig. Og så ber vi for syke, ser jo folk bli helbredet, ser folk bli satt i frihet. Altså man ser jo hva Gud holder på med. Og da må man jo bare fortsette å skryte. Og vi vet jo at det er han. Det er ikke noe av dette her som en egentlig har så god greie på selv, da. Men vi lærer. Vi lærer. Fantastisk. Helt herlig, helt herlig. Og i bunn og grunn så er du en vanlig mor og bestemor og kone. Men også så sender du direkte på Facebook til manges glede og oppmuntring og inspirasjon. Så har du tatt opp den tråden igjen på onsdager. Fortell. Ja, altså, jeg startet jo under covid-en. Og jeg synes det var så kleint dette her, altså kleint er vel ikke et ord du skal bruke, men jeg synes det var så, dette her filmet seg selv. Men i hvert fall da, så endte det jo med det at jeg begynte med det, og det var jo egentlig ganske gøy. Men så ble det en stund at det rett og slett bare ble sprøtt, ble mast, det var liksom sånn, åh, nei, nå får jeg det ikke til. Så da la jeg det på hylla en stund, for jeg tenkte det skal være en glede i det vi gjør. Og så plutselig så kjente jeg, nei, nå tror jeg at jeg har alt for mye på Instagram, jeg må få det ut. Så jeg startet med det at jeg har da sending på onsdager klokka 11, så langt det er mulig gjennomførbart. Da, hvis jeg er midt i en konferanse, så er det ikke så enkelt. Men ellers så jeg startet med det, og folk hoppet jo inn med en gang, og jeg får så mye artige tilbakemeldinger, og ja, folk blir inspirert, så vidt jeg kan forstå det, så da gjør vi det. Så lenge det er gøy, og så lenge man ser at det er noe som inspirerer mennesker. Det er nok av ting som holder oss nede. Du får nok kjeft både fra prekestolen og andre steder. Du kan jo like gjerne kunne oppmuntre da, og sette søkelyset på alt som er spennende og godt og bra midt i et mørke som blir bare enda mørkere. Så er det viktig å løfte blikket. Det står et, jeg husker ikke hvor, det står, de så opp til han og strålte av glede. Jeg tenker det. Når vi ser opp til han, så kan vi stråle av glede, for vi vet jo at han er gledens herre. Amen. Mm. Og nå befinner du deg på ledd, men jeg vet også at neste helg så skal du også forkynne på Øyer Fjellstugu. Heidi Corneliusen som driver Storstua har jo som kjent kjøpt det stedet, og det, jeg har jo bare sett naturskjønne bilder fra langrenn og herlig landskap der oppe, og da skal det være en kvinneviken der oppe, stemmer det? Neste helg altså? Det er ikke kvinneviken. Nei, det er ikke det. Det er absolutt alt og alle. Ja, oi, det er for folk og fe. Ja. Det er for, ja, fe vet jeg ikke helt, men det, ettersom hva du definerer deg som. Men i hvert fall i disse tider, ja, den bare datt ut. Unnskyld hvis jeg tråkket på noe her. Men, alle er hjertelig velkommen, rett og slett. Og det er da fra fredag 19. og til og med det er avsluttet med formiddagsmøtet den 21. på søndag. Og der oppe, altså det er første gang jeg er der, men jeg hører så mange folk som bare opplever at det er så gudsnærvær der, det er så fellesskap der, det er ikke bare naturen, det er, jeg gleder meg virkelig bare til å oppleve, for det stedet, det er et bønnested, det er et sted hvor ja, hvor folk, altså, det er gitt av Gud. Og det, da blir det bra, da. Klart det. Jeg håper at folk finner veien opp dit. Altså, det er sånn, jeg vet for noen er det langt å reise, men kjære vene, folk reiser til syden. Vi har råd til det vi har lyst til å gjøre. Sant. Så jeg håper jo at det er mange der, da. Klart det. Nei, men så bra, Solfrid. Men akkurat nå, lederkonferansen for Pinsemenighetene, som går av stabelen, begynte torsdag ettermiddag. Hva skjer der? Mm. Vet du, her er det, altså nå er det fokus på det å lede og lederskap, og særlig åndelig lederskap, og jeg har vært liksom litt sånn, alle disse lederne som flyr rundt og har så mye strukturer, og liksom 8 punkter til ditt og 19 punkter til datt. Men det jeg ser her nå, de har et sånt trykk på dette med at vi er Guds folk, vi er familie. Vi skal ikke bare lede som en annen bedrift. Vi skal lede fordi Gud leder oss. Det er stor fokus på ånden og nådegavene faktisk. Nådegavebruk helt opp i lederskapet. Det er masse ungdommer her. Masse ungdommer. Men også masse av de eldre. Og det startet egentlig på formiddagen i går på torsdag.
Men det holder jo på gjennom, og alt er bare inspirerende. Jeg sliter med å, liksom, å rive meg løs, i hvert fall alt jeg har hørt nå, da. Det oppleves veldig, veldig bra å kunne delta på LED, og jeg tenker jo på mange andre som ikke har en del av det fellesskapet her. Og jeg tenker, den skulle vært her, og den skulle vært her. For det har blitt en veldig god sånn tone på det, at det er, ja, det er, jeg tror det er veldig sunt å møtes, rett og slett. Så utrolig bra, inspirerende for deg, og du som inspirerer andre igjen. Så jeg ønsker deg et stort og mektig, velsignet år i Herren, og vi kommer helt sikkert til å se mer av deg, Solfrid. Hjertelig tusen takk for at du tok deg tid, selv om du er på konferansen der, til å dele ditt hjerte og fortelle litt om din vei. Så tusen takk skal du ha for at du inspirerer andre, og jeg blir bare glad å se deg, skjønne deg, bli og blond. Dette kommer til å bli et fantastisk år. Så vi kommer til å ses og snakkes, og ja, hjertelig, hjertelig tusen takk skal du ha. Ja, takk for meg, takk for muligheten. Ha det godt, da. Ha det godt, ha det godt. Ha det. Nydelig, nydelig dere å bli inspirert og bare høre oppløftende ord og bli rett og slett glad. Og med det så går vi videre til en ny sang. Skal vi se, skal vi ta Thank You Jesus for the Blood med Charity Gale, en sterk lovsang der. Vær så god, hør på denne. Ja, thank you Jesus for your blood. Thank you for the blood. Det blodet som renser oss fra all synd. Halleluja. Dere som følger oss fast, dere vet jo at vi er i Moldova med jevne mellomrom. Blant annet helt i begynnelsen av året så feirer vi jul, fordi de feirer jul ofte i den ortodokse kalenderen, men de gjør det begge deler. At de feirer både noen, altså deler av befolkningen i byene, storbyene blant annet, feirer den 24. og andre deler feirer jul den 7. Og da er Visjon Norge på plass og deler ut matpakker til de fattige. Og derfor så har vi jo laget innslag da. Og denne gangen så tenkte jeg at vi skulle se på et innslag. Ikke akkurat fra Kishna, fra storbyen, men fra arbeidet til Viktor Koliak, en kjent og kjær person. For dere som følger oss fast, så vet dere hvem han er. Han er en fyr som kunne hatt en ganske lysende og velstående fremtid i Amerika, men Gud kalte han tilbake til hjemlandet sitt, altså familien hans hadde emigrert til Amerika, men Gud kalte han tilbake til Moldova, og det med god grunn, fordi han er der og tar vare på de svakeste av de svake og de fattigste av de fattige. Han er også og henter inn folk, eldre mennesker, uføre mennesker, handicapte mennesker, inn til handicapsenteret og inn til gamlehjemmet der. Og denne gangen så tenkte jeg at vi skulle se på et innslag der hvor en mann som heter Tudor, huset hans har brent ned, og han har fått plass på eldresenteret i Sarata Galbina hos Viktor Koliak, men han vegrer seg. Men nå skal vi se på dette innslaget, og så skal vi ta en oppsummering etterpå. Så vær så god, se på dette innslaget om Tudor og hans hus som brant ned. Vær så god. Vi er på vei til sykehuset i Skimmerslia, en liten landsby på ca. 12 000 innbyggere. Vi har fått beskjed om at huset til en av landsbyens innbyggere har brent ned, og at mannen som bodde der er innlagt på sykehuset. Heldigvis har han ikke pådratt seg store brannskader. Han klarte å redde seg ut av huset uten å bli brent selv. Tudor Montianu heter mannen. Han har nå vært innlagt på lokalsykehuset i 14 dager. Vi har plukket opp borgermesteren i byen, Vitali Karasja, og han og vi tropper inn på sykehuset for å få med oss Tudor til eldresenteret i Sarata Galbina. Vitali har på forhånd kontaktet Viktor Koliak, og han har ledig rom til Tudor. Men da vi sammen med behandlende lege og borgermester ankommer sykerommet til Tudor, nekter han å bli med til eldresenteret i Sarata Galbina.
Han har blitt god venn med de andre tre herrene på rommet, og han har ikke tenkt å forlate dette stedet, selv om han hadde sagt ja til borgermesteren dagen før. Til tross for iherdige forsøk på overtalelser fra legen og en mer og mer fortvilet borgermester, lar Tudor seg ikke rokke. Han er og blir værende på sykehuset i Skimmerslia. Men borgermesteren vet råd. Han kontakter Elena, den snille nabokonen til Tudor. Det var hun som kontaktet brannvesenet da huset til Tudor sto i brann. Hun hadde vært oppe hos han og levert mat som hun pleide, og en times tid senere så hun gjennom vinduet sitt at huset hans sto i lys lue. Borgermesteren og Elena bestemmer seg for å reise til sykehuset dagen etter for sammen å overtale Tudor til å bli med til Sarata Galbina og flytte inn på senteret der. Uansett kan han ikke bli værende på sykehuset lenger, da det ikke dreier seg om større plager enn vanlige alderdomssykdommer, og kommunen har heller ikke avlastningsplass til ham. Neste dag har borgermester Vitali og den snille nabokonen Elena fått overtalt Tudor til å bli med, og han flytter inn på eldresenteret i Sarata Galbina. Tudor ankommer senteret med få eiendeler, og han er dårlig til beins. Pleierne triller ham inn i rullestolen. Først er det dusj og stell, deretter skal han få mat. Tudor er ikke fornøyd. Han harker og hoster og spytter ut maten og utviser tydelig misnøye med situasjonen. Vi blir stående i lobbyen sammen med borgermesteren og en annen av beboerne på senteret, 53 år gamle Juan. Juan ble påkjørt for 1,5 år siden og etterlatt i veikanten for å dø. Men han ble funnet og brakt til sykehuset. Han måtte amputere det ene benet og sitter i rullestolen. Juan har nå vært på eldresenteret i Sarata Galbina i 1 år, og han trives her. Gode venner har han også fått. Han forteller at bestekompisene hans heter Jora og Yelucha, og de kan snakke sammen om alt. Mens vi står og samtaler i lobbyen, kommer Tudor trillende ut, og Juan kommer ham i møte. «Hei, husker du ikke meg?» sier Juan. «Vi pleide å gå på dans sammen!» Da Tudor forstår at han snakker med Juan, som er en gammel pubkompis, reiser han seg opp av rullestolen og begynner å danse. Så var det kanskje ikke så verst å flytte inn på eldresenteret i Sarata Galbina allikevel.
Ja, en herlig solskinnshistorie der med Tudor og Juan. Og sånn kan det gå altså når man ikke har lyst til å reise et sted der huset har brent og det er store endringer i livet og man må forholde seg til. For han hadde jo først vært 14 dager på sykehuset og blitt fortrolig der med de menneskene og mennene som lå på samme rom som han og hadde ikke lyst til å flytte på seg, og sånn er det veldig ofte. Jeg har vært sykepleier selv og vet at sånne endringer når man er gjennom en krisesituasjon, det er ikke nødvendigvis at man tar de endringene så på strak arm med en gang. Og Tudor var tydelig misfornøyd over å ha kommet dit, men så treffer han på Joan, en som han tidligere har vært på puben med og festet sammen med, og så tåler han å komme til et nytt sted allikevel og minnes de stundene de har hatt sammen. Så det her, tenker jeg, det er mest av alt en historie om hvordan Guds nåde møter oss, og også hvordan det virker gjennom vennskap. Fordi det som kan ha vært en venn, kanskje for lenge, lenge siden, som man kanskje har glemt, og så kommer man i en krisesituasjon, og så er de der for hverandre. Joan, som med det ene benet som sitter der i rullestolen og triller bort til han. Hei, hei, husker du meg? Og så kan det komme et smil, og Gud er god, og Gud er nådig, og fremtiden er lys for disse to karene, og de har da nå alt det de trenger i Saratagalbina på gamlehjemmet der. Der er det tørt, og gode forhold, og det er varmt og godt, og de får god mat og godt stell, og det er jo selvfølgelig betalte pleiere som jobber der, og helsesjekker får de også, så dette er et godt arbeid å støtte dere. Og det gjør vi jo, både vi og dere. Jeg pleier jo, jeg må jo minne om quizen vår da. Vi har jo en quiz gående der hvor vi lurer på hva oldemor til kong David heter, og det er sikkert mange av dere som vet det, som har slektshistorien klar. Mm. Og vet jo også at Jesus nedstammer av Davids ett, så det er spennende, dere. Jeg pleier jo også å hilse dere hjertelig gratulasjoner, dere som har bursdag og bryllupsdag. Gratulerer med dagen, gratulerer med deg som har bursdag i dag, og gratulerer til dere som har bryllupsdag i dag. Og gratulerer til deg som har navnedag, og det er Reinhardt og Reinhardt, altså, og Reinert. Og dette er tyske ord som kommer fra, delt opp i to, altså regin, the rain, det betyr styrende makter, og hardt, som betyr hard. Så kanskje litt harde styrende makter, jeg skal ikke dra det noe særlig lenger, selv om det er tyske navn. Men uansett da, hjertelig gratulasjoner til deg som har bursdag, deg som har navndag, og deg som har bryllupsdag. Og som seg hør og bør, så trengs det en gratulasjonssang denne dagen, og da blir det hurra for deg. Så vi synger: hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Woo! Alle i ring omkring deg, vi står og ser, nå vil vi marsjere. Bukken ikke neie, snu oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønske deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Og til alle dere andre, gratulerer med et nytt år. Dette er forventningens år, og dette skal bli et stort år, dere. Da tar vi en ny sang da, før vi tenker at vi får Birger Wrolsen på tråden. Og da spiller vi Elsket av Gino og Roger. Vær så god, hør på denne. Det var Gino og Roger det med Elsket. Og det er nåde nok for deg, og det er nåde nok for meg, og det er nåde nok for alle de som nettopp har stått opp, eller hva, Birger? Hjertelig, hjertelig velkommen til deg, Birger Wrolsen. Tusen takk! Du, jeg røpet at du har vært på nattevakt. Jeg synes bare dette er dette Birger Wrolsen-fenomenet. Dette synes jeg er stort om, fordi ikke bare er du pastor på Haugalandet, og det er det tre eller fire menigheter nå? Ja, noe sånt.
Ja, noe sånt, ja. Nettopp, ja. Og så er du sykepleier med spesialutdanning i rus og psykiatri. Du sykler Norge både på langs og tvers. Du er partner in crime med vår alles kjente og kjære Kjell Halltorp. Du har 4 gutter og ei adoptivdatter, og du er ekte mann. Og i det hele tatt holder på med utrolig mye. Du reiser masse i både innland og utland. Vi vet ikke halvparten av det du holder på med. Så det er helt utrolig, rett og slett. Så jeg må si hjertelig, hjertelig velkommen til deg. Vi er veldig stolte av deg. Dere har akkurat gjennomført en herlig bønnekonferanse i Haugesund, forteller Birger. Ja, dette er jo det å starte året med bønn, og vi har gjort det noen år nå. Vi har begynt første bønnekonferansene i menighetslokalet vårt i Kopervik, der vokste vi ut av, og så flyttet vi de da til Maritime Hall i 2019, og så har vi hatt et par år med pandemi, så der vi måtte kjøre det fra Visjons Norges lokaler på travbanen der. I fjor fikk vi komme tilbake til Maritime Hall, og det var utrolig flott, og det ble en sterk konferanse det, og i år så økte det på enda mer med Guds ånd og kraft og herlighet og mennesker som kom fra alle steder av. Og det har vært, vi begynte jo, det var jo 3. januar, vi hadde åpningsmøte, og så er det jo fulle dager med undervisning, men mye bønn. Vi starter med en bønn på morgenen, og så er det litt frokost, og så er det bønn og lovsang igjen, og så er det undervisning, og så er det bønn, og så er det bønn på ettermiddagen, og så er det kveldsmøte og mye bønn. Så det har vært en sånn, hva skal jeg si, for nå er en sånn kraftpakke som har fått alle batteriene til å strutte av kraft. Wow. Ja, fordi det er nettopp det. Det er en del arbeid som du får energi av, som ikke du blir tappet for. Og det her må vel sies å være noe av det. Ja da, og det å ha det på hotellet sparer så veldig mye administrativt. Det er en nydelig plass, et nydelig hotell, og folk, det er jo nydelig god mat. Altså folk koser seg liksom på ferie, og samtidig som du får disse flotte dagene med så mye herlig input, og det å være en del av det. Så ja, så det, du får virkelig mange, jeg har fått enormt med tilbakemeldinger av mennesker som har blitt berørt av Gud og reiser for andre hjem. Så det er vi takknemlige for. Mm. Vil du si at dette er, altså det var jo herlige forkynnere her, altså du var der og din bror var der, det var jo veldig artig å se, lurte litt på hvem er denne karen, han hadde også veldig mye godt fra den hellige ånd. Dennis Greenwich, Håkon Fagevik og også pastor Albert fra Sion Molde er noen av navnene ledet av deg da, men også Randi Filtvedt Jansen som programleder. Dette er en kraftpakke, men dette er venner av deg, Birgit? Ja, og det er klart at det er jo noe av det genuine i dette, at vi er mange forkynnere som står sammen og som er sammen gjennom årene innimellom, men så får vi samlet oss her, og det varierer jo litt fra år til år, det er jo, men gjennom mange år så har man jo opprettet, fått vennskapsrelasjoner av forkynnere, og det er så dyrebart å komme sammen, og du forløser en sånn salvelse, en sånn kollektiv salvelse som vi snakker litt om da, så det er noe når vi kommer sammen, og vi alle er en bærer av gaver og av utrustning, men så vil vi det samme, men så er det en sånn kraft og godhet, og jeg vil si jeg er litt avslappet også, fordi at vi er ikke der for å prestere, det er jo ikke en predikantkonkurranse, det er en bønnekonferanse, så vi er der for å søke Gud sammen, og derfor så blir det noe nydelig ut av det. Det blir en sånn, ja, en herlig mix av avslappethet, sulten, at vi er sultne, vi vil mer, og så står vi sammen, og vi har gjort det i mange år, og det er alldeles nydelig å få være med på. Herlig, og Visjon Norge har jo som kjent filmet intet mindre enn 17 møter som vi holder på å sende nå og kommer til å sende utover høsten. Høsten, ja. Utover våren. Alt jeg på å si på lørdager. Utover høsten, ja. Nå var jeg spurt litt tilbake her. Men, og det er kjempestort og kjempestert at vi også får lov til å få være med på det her. Jeg må altså bare nevne noe som broren din sa når han ledet det ene møtet, så sa han: det er mange sterke kristne ledere her, og du tror kanskje du har sett veldig mye av det Gud har gjort, men vet du hva? Dette er bare blåbær. Husker du det, Birger? Ja. Ja, og det tenkte jeg,
Wow, der sitter det mange folk som har reist både i inn- og utland og som har vært med på store ting. Jeg synes det var veldig frimodig sagt, og det åpner opp for en ny dimensjon, kjente jeg. Hva tenker du som leder og over et nytt år? Hva tenker du, Birger Wroldsen? Jo, jeg tror vi går inn i en tid der vi er takknemlige for alt vi har fått oppleve tilbake i tid, og men vi lever i en verden der mørke, det blir mørkere, så det blir litt det du ser på. Ser du på mørket, så kommer det til å bli mørkere, men ser du på lyset, så kommer det til å bli sterkere. Det er noe her, og vi må ha begge perspektivene med oss, og vi skal se på hva som skjer i tiden som kommer. Vi kan ikke bare si at det blir herlig, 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 for det blir jo herlig, men det blir også en tid som er vanskelig for mange, og det har vært en tid som er vanskelig for mange, så vi må ha begge de perspektivene. Men når mørket blir mørkere, så tror jeg Gud har et utrolig sterkt motsvar til den ondskapen og det mørke som vi ser i verden, og da vil Gud utøse sin ånd over alt kjød, og det har han gjort igjen og igjen gjennom historien, opp igjennom i ulike vekkelsesperioder. Men jeg tror han har spart den beste vin til slutt. Det betyr, og som jeg kjenner en tro på, at det kommer til å utøse sin ånd og en kraft over Norge som nasjon, en vekkelse som ikke vi har sett maken til. Det kommer til å skje ting som ikke vi heller har sett før, fordi at det øker i kraft, det øker i innflytelse, det kommer til å berøre bygder og byer, det kommer til å få nasjonal oppmerksomhet, det som Gud gjør. Og da er det ikke snakk om Birger Wroldsen eller Kjell Halltorper eller holdt det på å si en forkynners navn, men det er noe som Gud gjør gjennom sin menighet og gjennom sitt folk, som reiser seg i det som Gud har gitt oss. Og derfor så tror jeg det at det som vi ser tilbake, det vi har opplevd, det vil bare være blåbær i forhold til det som ligger framfor oss. For han har berett for den som elsker ham. Det som ikke noen øyer har sett og noen ører har hørt, det har Gud berett for den som elsker ham. Og derfor så tror jeg det ligger sterke ting for oss i tiden som kommer. Men det er en forberedelsestid, og det har vi snakket om siden jeg var liten, at det er en forberedelse. Men våre hjerter må være forberedt, akkurat som Gud talte til Josua: hellige dere, for i morgen vil jeg gjøre underbare ting iblant dere. Og det ligger noe der, og det merker vi nå i alle generasjoner. Vi må nå barnegenerasjonen, vi må nå ungdommene, vi må nå ut til de delene av samfunnet som enda ikke er blitt berørt av Guds ånd og Guds kraft. Og det tror jeg kommer til å skje, og vi tror at det kan begynne dette året her i 2024. Fantastiske, inspirerende ord der. Jeg bare kjente liksom at blodet liksom frøs litt til is inne i årene her. Nydelig å være bærere av den samme ånden, at de skal ha ett sinn innbyrdes, og jeg synes jeg må få sett resten av denne bønnekonferansen. Og jeg har tenkt mange ganger, jeg får aldri vært med på dette, for jeg er jo bestandig i Moldova, men neste år har dere andre dator. Det med det. Nå, det, i og med at det begynner, vi har jo normalt den første helga i januar, men nå blir jo neste år, så blir det jo på en måte 1. januar blir den onsdagen, og det blir litt for tidlig. Så vi flytter til uka etterpå, da blir det fra 8. til 12. januar vi kommer sammen. Så da er det, krasjer det ikke med Moldova og det som skjer der, så det blir fint. Det blir veldig fint. Du, Birger Wroldsen, dere har jo, som jeg har nevnt, akkurat avsluttet en bønnekonferanse. Og da vil jeg gjerne be deg om du kan be for våre seere en avslutningsbønn nå. Og så vil jeg bare takke deg hjerteligst for den du er, for at du går med Herren, og for at du inspirerer oss på tvers og langs av det langstrakte, vakre landet Norge. Vær så god, led oss i bønnene, er du grei, Birger Wroldsen. Jeg takker deg, Far i himmelen, for denne dagen og for det nye året, og for alle som sitter og ser på, enten på TV eller på radio eller lytter inn. Takk at du, Herre, du er ubegrenset tid, sted og rom. Og akkurat nå så ber jeg at du ved din ånd må komme og styrke oss i det indre mennesket. Med din kraft, med din ånd, med din herlighet, Herre. At du skal få løfte, at vi skal få løfte våre hjerter og våre blikk til deg, Herre. For fra deg så kommer all god gave, all fullkommen gave kommer ifra deg. Og du er rik nok for alle som påkaller deg, Herre. Og jeg bare ber at det alle som ser på Visjon Norge, vi ønsker bare å velsigne hver enkelt lytter, hver enkelt TV-seer akkurat nå, om du ligger i sykesengen din, eller om du sitter i stolen din, eller vel, hvor enn du måtte være, så er Guds ånd hos deg nå. Han er der for å oppmuntre, trøste, helbrede og gjenopprette. Takk at du kommer legen om nå til enhver sykdom, enhver plage, så lar du din
helbredelseskraft går fra hodet til føtter. Takk at du tar bort smerter i kroppen, de slipper å take akkurat nå. Herre, det er mennesker som sitter med smerter. Det kan være bivirkninger av sykdom, det kan være ettervirkninger av medisiner, det kan være så mye, men du kommer med legedom. Ditt navn, Jesus, er en utgitt salve, og nå utøser du ditt navn over enhver seer og lytter akkurat nå. Takk at du bryter depresjon og psykiske lidelser, og du kommer med en sånn letthet her, og du bare taler ut til folket. Kom til meg, du som strever har tungt å bære. Jeg vil gi dere hvile. Takk at du skal føre mennesker ut av stress og kav og inn i den hvilen som finnes i ditt nærvær. Takk at du skal kalle oss dypere dette året, Herre. Dypere i livet med deg. En dypere åpenbaring av hvem du er, Gud. Av din skjønnhet, ditt nærvær. Gi oss en dypere innsikt og forståelse av deg, Gud. For det står at sterkt er det folket som kjenner sin Gud. Og jeg ber at dette året så skal du åpenbare nye sider, dypere sider av hvem du er. Og det vil forløse også en kraft i vår vandring. Jeg velsigner Visjon Norge. Vi velsigner disse programmene. Vi velsigner alle innslagene i året som kommer. Takk for den vekkelseskanalen Visjon Norge er. Og jeg takker deg for at det skal være et år av velsignelse. For dine fotspor, Herre, det flyter av kraft, far. Så jeg bare takker deg, Jesus, for et nytt år, og for muligheten til å være med på det du gjør. Så vi takker deg, far, i Jesu navn. Amen. Amen og halleluja. Og Birger, vi gleder oss til du nok en gang skal lede sendinger her fra Mjøndalen. Neste gang tror jeg blir 22. januar. Hjertelig, hjertelig tusen takk, og masse velsignelse over dagen. Og vi snakkes. Takk skal du ha. Ha det, ha det. Ha det godt. Flott å høre fra pastor Birger Wroldsen der, altså, innlede året med bønn for oss. Nydelig. Vi skal høre en sang, og så er vi tilbake med trekning. Ja, det er kanskje noe vi også må lære, å danse oss gjennom stormen. Det å lovprise og lovsynge Herren i alle livets situasjoner, på tross av at vi enten forstår det som skjer, det har vi også vært inne på i dag og snakket om, så skal vi allikevel takke Herren. Passe på at ikke vi blir bitre i hjertet vårt. Alt det som har skjedd, som vi har vært igjennom, som ikke er av det gode, må vi passe på at vi ikke havner i bitterhetsgryta, men at vi bevarer hjertet vårt gjennom alt, og allikevel takker Herren i alle omstendigheter. Da skjer det gode ting. Da blir vi glade i hjertet vårt. Dere, vi har trukket en vinner, og i dag så er det, holdt på å si Rutt, ja, men det er Ingfrid Almås Johansen fra Sola. Gratulerer til deg! Du har svart riktig på dagens quiz, og du blir den heldige vinner av denne herlige inspirasjonsboka fra Ann-Kristin Medalen, Verdifull 2024. Og for dere som ikke vant, så vet du at den kan du få kjøpt i webshoppen til 199 kroner. Rutt var altså riktig svar på hvem som er oldemora til kong David. Og det står i slutten av Ruts bok, så står det at Salmon fikk sønnen Boas. Og Boas sammen med Rutt fikk Obed, og Obed fikk Isai. Og Isai fikk David. Derfor blir Rutt oldemor til kong David, altså. Ja, du der hjemme, eller hvor du nå enn befinner deg, i bilen, på jobben, på hytta, hotellet, hvor det måtte være, håper du har kost deg når du har fulgt denne sendingen, blitt inspirert og motivert til et nytt år av Guds godhet og trofasthet. Det har i hvert fall jeg blitt med de herlige folka som vi har snakket med. Så da ønsker vi bare et nytt, godt og velsignet år til dere alle. Hjertelig tusen takk for meg. Ha det godt. Dagen.